Nå skal vi se litt mer på brøkregning, og da skal vi se spesifikt på bruddenbrøk og hvordan vi kan bruke blant annet brøkdivisjon når vi regner med bruddende brøker. Og da har vi noen regler vi må forholde oss til, eller noen definisjoner som vi må se på. For eksempel, en bruddenbrøk er bare en brøk der telleren eller nevneren eller begge selv er en brøk. Nevnerne til brøkene i teller og eller nevner kaller vi for smånevnerne. En enkel bruddenbrøk uten flerleddet uttrykk i teller og eller i nevner behandler vi enklest som en divisjon mellom teller og nevner, som vi har sett på tidligere. Og bruddenbrøk med flerleddet uttrykk i teller og eller i nevner knekker vi ved å utvide med fellesnevner for smånevnerne, som vi skal se et eksempel på litt senere i denne videoen. Men la oss se på følgende eksempel først. For vi skal regne ut i parentes x i andre delt på 3 pluss 5x delt på 6, og dette skal deles på x over 12. Når vi møter på en sånn oppgave, så kan det være greit å regne ut det som i parentesen. Trekkes rammen det som i parentesen først, før du utfører delingen. Og da kan vi gjøre det. Så vi tar ut det som står i parentesen. Da har vi x i andre over 3 pluss 5x delt på 6. Og her kan vi jo se at fellesnevner, det er jo lik 6. Fordi vi ser at vi kan gange denne brøken med 2 på teller og nevner, og da får vi samme nevner som denne brøken her, som da 6. Så da gjør vi det. Da har vi x i andre del på 3, og dette skal ganges med 2 på teller og nevner, pluss 5x delt på 6. Og da får vi 2x i andre pluss 5x delt på 6. Og da har vi trukket den sammen, for da har vi 2 ganger x i andre, det 2x i andre, og så plusser vi på med 5x pluss 5x, og så skal det deles på 6. Vi kan la det stå sånn, eller så kan vi faktorisere telleren, og da kan vi skrive det som følgende. Da kan vi sette x utenfor en parentes, og så har vi 2x pluss 5. Og dette skal deles på 6. Dette har vi gjort fordi x går opp, eller x er en fellesnevner, kan du si, i de to brøk, i de to tallene. Så hvis vi ganger dette ut, x ganger 2x, da får vi 2x i andre, og x ganger 5, da får vi 5x. Så det stemmer. Ok, så nå setter vi det tilbake inn i original uttrykket vårt. Så da har vi nå, skal vi se, vi gjør sånn. X ganget med 2x pluss 5. Og dette skal deles på 6. Og delt på x delt på 12. Og vi vet at hvis vi deler to brøker sammen, så er det samme som å gange med den omvendte av den andre brøken. Så da må vi snu denne brøken her. Så da har vi x ganget med 2x pluss 5 delt på 6 ganget med 12 delt på x. Og her kan vi jo enten gange direkte eller forkorte 12 og 6. Og det lureste er å gjøre det, for vi ser at i både 6 og i 12 så går det opp 6. Så 12 delt på 6 er jo 2, og 6 delt på 6 er 1. Og så kan vi stryke x mot x. Så da igjen står det 2x pluss 5 ganger 2 delt på 1, eller 2 ganget med 2x pluss 5
Og så kan vi da velge å la det stå slik som det er, eller bare gange det ut, gange ut parentesen, og da får vi 4x pluss 10. Og begge svarene er likegyldige. Og nå skal vi regne ut den brudne brøken. Og i telleren så har vi 1 over x pluss 1 over 6. Og dette skal deles på 1 over 2x minus 1 over 3x. Og legg merke til at både telleren og nevneren er flerleddet uttrykk. Da må vi finne fellesnevner for smånevnerne, og dette kan vi gjøre på følgende måte. Da ser vi på nevneren til disse her smånevnerne, eller disse til brøkene. For det første så har vi x. Den kan vi jo skrive som 1 ganger x. Så har vi 6 på den andre. Da er det samme som 2 ganger 3. Og så har vi 2x. Det er det samme som 2 ganger x. Og så har vi 3x. Det er det samme som 3 ganger x. Så fellesnevneren her, da kan vi se at det blir. Så hvis jeg skriver fellesnevner, det blir. Da må vi ha med alle disse tallene i fellesnevneren. 1 går jo fint, for den en gang noe blir jo det samme, så den kan vi se bort fra. Men vi må ha med 2. Så 2 ganget med. Og så må vi ha med 3 ganget 3. Og så må vi ha med x, slik at tallene her går, eller uttrykkene her går igjen i fellesnevner. Så fellesnevneren blir nå 2 ganger 3, som er 6, ganger x. Da får vi 6x. Og det vi må gjøre nå er å multiplisere, eller gange, både telleren og nevneren av denne brudne brøken med 6x. Så hvis vi skriver det opp på nytt, uttrykket vårt, da har vi 1 over x pluss 1 over 6. Og dette skal ganges med 6x, delt på, da har vi 1 over 2x minus 1 over 3x, og dette skal ganges med 6x. Er lik, og da må vi gange hvert uttrykk, hvert brøk med 6x inn i disse parentesene. Så vi har, vi ser, vi har 1 over x ganger 6x pluss 1 over 6 ganger 6x delt på 1 over 2x ganger 6x minus 1 over 3x ganger 6x. Og da kan det være greit å forkorte brøken med en gang. Så slipper vi å regne med så store tall. Så vi ser at vi, her kan vi jo stryke x mot x. Så da får vi en lik. Vi kan se at den kan strykes mot den. Og her kan vi stryke 6 mot 6. Og her kan vi stryke 2 mot 6, og da får vi 3. Og så kan vi stryke x mot x. Og her kan vi stryke 3x mot 6x, og så får vi 2. Og da ender vi opp med 1 ganger 6, da er det 6, pluss 1 ganger x er jo x, delt på, og da har vi 1. Delt på 1 ganger 3, 1 ganger 3, som er 3. Og så har vi minus 1 ganger 2, minus 2. Så 6 pluss x delt på 3 minus 2, eller 6 pluss x delt på 1, eller bare 6 pluss x. Så her ser vi at det vanskelige, eller det kompliserte uttrykket her, den ble til 6 pluss x.
Og da er det veldig viktig å legge merke til at du må finne ut fellesnevneren her, og det kan være lurt å gange fellesnevneren med alle de små brøkene inn i det brudne brøket, slik at du enkelt kan faktorisere og forkorte brøken.